Det kinesiske forsvaret har sluppet denne musikkvideoen for å kaste glans på landets marine, som feirer sitt 65-årsjubileum onsdag denne uken. Videoen viser blant annet J-15-jagerfly på øvingstokt, og Kinas første hangarskip, Liaoning, som ble tatt I bruk I 2012. Skipet for tiden I opplag I den kinesiske byen Dalian I påvente av reparasjoner.